tuned in to No Way Out live from the Motor City. Tonight promises to be a stacked card, and we've just been told another epic match has been added. The Intercontinental Championship is up for grabs tonight in the Elimination Chamber. That means six men will be encased in an intimidating steel structure. Only one can leave with the championship. Stemmer, her kommer Santino Marella inn og stjæler attiret vårt, selvfølgelig. Jævla rassør, og erstatter det med noe annet. Now we will see who gets made the fool. This day belongs to Santino. Han har fortsatt det jævla håret, ass. Hvorfor det? Ja, det spiller ikke noen rolle. Nå skal vi jo ha på en kyllingdrakt. Der så dere huet, i hvert fall. Kyllingdrakt skal vi ha på oss i No Way Out Elimination Chamber-kampen. It's gonna be great. Yes. Ok, vi tar og save først. Fy faen, altså. At ikke vi kan få lov til å ha det attire som vi er vant til å bruke, liksom. Vi er nødt til å... Vi blir hersa med, rett og slett. Elimination Chamber for Intercontinental Championship, Created Superstar versus Santino. Versus Regal, versus Jericho, versus Kingston, og versus... En til. Matt Hardy! Ja. Yes. Jeg har ikke noe valg. Det Santino Marella sin skyld, det. Og nå må jeg banke den opp enda en gang. Jeg bomma. Så ser du trynet hans kommer igjennom, da. Faen, ass. Ok. Nei, men det skal gå. Det er ikke utseendet som teller, nå, til jeg på å si. Vi skal klare det her. Stomper jeg som jeg digger å stompe på, i hvert fall Santino. Kaster jeg en fra ende til ende, nå. Nå kommer neste ut. Jeg prøver å bygge opp en signature her, ja. Der, ja. Slapperen. Boom. Her er det ikke noe rope break, da, så det er bra. William Regal er første mann. Her kommer finisheren. Som ikke jeg har kalt for noe. Og boom. Prøv pinnen, da. Der var det du. Åh! Nei, ikke igjen! Åh, for faen, hva er problemet ditt? Etter det så burde den i hvert fall være ferdig. Ja da, han er ferdig. Hvertfall etter du kneet midt i, da. Gjerne engelske jævla, altså. Det der var ikke greit, ass. Skal du faen meg få en 450 splash for det der, ass. Boom. Åh, han kontra. Han kontra. Jeg kan slåss skitten til jeg også, ja, altså. Kasper gir så faen. Dere trenger ikke å bue. Han bryr seg ikke. I det hele tatt. Jeg tror vi kan klatre opp her, ja. Nå kommer Chris Jericho. Ja, han var kanskje også en stor... Åh, oh, fuck. Jeg tror vi skal ned herfra, ja. Åh, what the... Hva faen var det? Eww. Åh, det der var nasty. Jeg tror vi kan dobbelt team her, hvis ikke jeg tar helt feil. Hvis jeg prøver å grabbe... Altså, jeg tror ikke noen har lyst til å samarbeide med her akkurat. Kan jeg avbryte det der? Nei. Det kan jeg? Nei. Faen, han gjør! Au! Hvis jeg grabber han, da. Han er kanskje ikke opptatt. Må vel ligge ned, altså. Boom! Sorry, kanskje ikke. Du er veldig tøff, og du er med i AEW akkurat nå. Boom! Men jeg må vinne der.
Det er feiring, altså. Jeg tar den imot. Åh! Åh, teamwork! Åh! Åh! Shit, jeg kan ikke... Jeg trodde jeg kunne hoppe innenfra, men det kunne jeg ikke. La oss prøve pinnen, bare for å se. Nei. Vi fikk én. Én på Chris Jericho. Åh, sparka! Åh! Og så prøvde jeg på en sånn swanton-aktig greie i hjørnet der, men det så bare kleint ut, egentlig. Sorry, Chris. Så vi får til en... ja da. En diving attack. Woohoo! Akkurat. Det så ut som han nesten kicka ut der. Jeg har lyst til å få til en diving fra toppen her, jeg. Det var tøft. Ok, neste er siste da, er Matt Hardy. Matt Hardy er med i denne kampen også. Jeg er klar, jeg. Kom igjen da. Get in here. Armene disse går, Lene i hvert fall, går litt sånn der crazy når vi kaster inn i... Du kaster de inn i der, altså. Kaster de inn i turnbuckleen der, så vrir armen seg rundt på en sånn jækla ekkel måte, egentlig. It's nasty. Skal vi se om vi kan klare å bli ferdig med William Regal der, da. Han kontra her, ja. Ok. Vi må i hvert fall få ut noen her. Åh, tag team! Matt Hardy og Kasper samarbeider. Og så går du rett etter meg, ja, greit. Da får du en DDT. Nei! Oh, shit! Ja, faen, jeg trodde jeg kontra, ja. Sorry, Matt Hardy, men noen er nødt til å gå her. Kasper er nødt til å forsvare beltet sitt. Faen! Du vil ha en finisher, ja, det er greit det, altså. Kunne bare, jeg ga deg et valg om å bli nede, han kontra, fuck. For fuck's sake, da. Jeg har den fortsatt, og hva skjer? Kamera følte etter Kofi Kingston, ja. Prøv pinnen, da. Vi er nødt til å bli kvitt noen her. Kofi! Kofi! Slutt. I'm not worthy, var det det han sa. Se her, det er litt samarbeidere, vet du, mot Matt Hardy. Åh, oh, leverage pin. Neida. Ikke ferdig enda, vet du. Kurt Angle, nei, Kurt Angle, hva er det jeg sier for noe? William Regal er veldig skadet akkurat nå, da. Nydelig suplex. To, faen. Kofi Kingston har signature. Ja, så treffer du meg, da! Hva er det han gjør for noe? Han løper... Jeg tror han traff meg med signaturen sin, altså. Men det var ikke meningen. Jeg vet da, fader jeg. Det der var rart. 450 splash! Der, vet du, der blir Kit Kofi Kingston, i hvert fall. Prøver vi med Matt Hardy også. Fuck's sake. Ja, dere kan få lov til å slåss litt, dere, så tar jeg og... Ta meg en pause her ute. Varmer opp litt. Nei, men for faen. Jeg sa at jeg holdt på å varme opp. Åh! Den husker jeg ikke på at du kunne knuse. Jeez. Nå da. Vi kan pinne her ute også. Ok. Yes. Ok, din tur, William Regal. Boom! Er det over? Ja da. Kasper er fortsatt Intercontinental Champion. Handler bare om å være optimist, vet du. Lever her, er jeg nå.
Bra jobba, Kasper. Skal vi se om vi fikk opp et par ting her, da. Nei. Det ser ikke ut til det, ass. What the fuck? Vi gjorde det jo bra der. Ja, ja. Something to do with why the Intercontinental Champion asked for some camera time tonight. Kameratid, ja. Håper jeg har vanlig attire på meg nå, hvis ikke så begynner å gå rundt og vel begynner å bli lei av å gå rundt i ting som ikke jeg mener at Kasper skal gå rundt med. Han må ha det klassiske attire sitt, som er litt sånn der UFC-basert, eller inspirert, egentlig. Vi ser hva han har å si. Han er i hvert fall i klassisk attire sitt, da. Veldig rart å se han gå rundt og prate, men... So you fought the odds. So what? So you're a hero to every loser who ever bought a losing lottery ticket or was ignored by a pretty girl. You're what some loser would create in a video game. Ah, saw what you did there, asshole. You're not a finely honed athlete like Santino. You are not a wealthy celebrity with many beautiful women begging to buy you a juicy steak dinner. Like Santana. If I'm such a loser, what does that say about you? Oh! I've had about 10 matches in WWE so far, and half of them were kicking your sorry butt around the ring. Det er så sant. The luck of a beginner. Face me tonight for the Intercontinental title, and I will make you call me the daddy. The daddy? What the fuck? Altså, du taper titelen. You are afraid of me, I knew it. Jeg kan smelle... Vent da, belt, mic, jeg velger mic, jeg. Jeg regner med at jeg slår den med mikrofonen. Er det det som skjer? Eller snakker jeg ekstra? Oh, damn! That's what you got! Dope. You have some nerve, thinking you make the matches around here. Last time I checked, I'm the one who's in charge. What I want right now is a Falls Count Anywhere match between you two for the Intercontinental Championship. Okay. Ja, da er det lov til å bruke våpen og sånt, så det er så greit. Er det noe ting? Neida, her bare kjører vi på. Jeg lurte på om det var noe objectives eller noe, men det var det ikke. Oi, what the fuck? Ok, du er rask, men hva gjorde det for deg? Bare sklei under beina på Kasper, og det var det eneste han gjorde, og så... Oi, whoops. Jeg prøver å komme meg ut, for jeg skal herje. Jeg tenkte jeg skulle gjøre sånn. Her ligger det en slegge allerede også. Vi ser hvordan jeg får den opp her, ja. Der, ja. Sånn, da er du oppe her. Nå, se nå, vet du, nå tar vi tak inn, og så kjører vi på med en suplex. Gjennom bordet. Han gikk ikke gjennom bordet da. What the fuck? Oi. Hvorfor i helse ikke funket ikke det? Dropkick. La meg prøve å bruke et annet move da. Ja, kom da opp hit. Det her er Kasper i sitt S. Han er vant til Extreme Rules kamper. Der vet du.
DDT måtte til der for å få smelten gjennom bordet. Boom! Det var litt sent. Han sa det så sent. Oh! Jesus, han slenger den så jævlig. Ok, la han komme seg opp, og så skal vi smelle den midt i magen med sledgehammeren. Ok, den kameravinkeren her. Jeg ser den ikke. Venter på at han skal komme seg opp. Der kommer han. Boom! Skal vi se. En stol. Ja, nå kommer jeg til å kose meg, altså. Ikke hver dag at du får lov til å smelle en stol i huet på Santino Marella. Å, fuck, jeg bomma. Ah, ok. Å, han grabba meg først, ja. Fuck. No! Boom. Ok, kom det opp nå, så skal jeg smelle deg midt i huet med den. Sånn, ja, kom det opp. Og så... Fuck! Han blør allerede. Og du har lyst på Intercontinental-belt, ja. Skal vi se, kan jeg ta tak i det? Hallo? Hallo? Jeg får ikke lov til å... Der, ja. Smaken! Med masse blod på deg greier, også. Kom da. Kom da, du skal få en til, skjønner du. Jeg bomma. Eller jeg treffer den ikke ordentlig, i hvert fall. Kom igjen. Treff den ordentlig. Der, vet du. Ok. Jeg tror han allerede er ferdig, ja. Boom! Er han allerede ferdig? Jeg er så lei av å wrestle mot Santino Marella at, ja, vi bare avslutter med en gang. Fikk kost meg litt med å derlige løs på med stoler og greier, men... La, da, da. Fortsatt fuckings champion. Intercontinental champion. Der fikk vi litt på hardcore, ja, for der brukte vi litt forskjellige stoler og greier. Pluss at vi fikk en ny ability. Fired up, perform your finishing move on your opponents up to 3 times with the full momentum meter. Fire up can only be used once per match. Ja, så du aktiverer den ved å... Det er en viss knapp eller noe du trekker for å få 3 finisher i stedet for 1, da.